Velkommen, Your Royal Highness, Deres Kongelige Høyhet, President of the Parliament, Stortingspresident, Holocaust survivors, several of you, Holocaust-overlevende og etterkommere og familie av Holocaust-overlevende, Minister of Culture and Equality, Kultur- og likestillingsminister Anette Trettebergstuen, Your Excellency, Ambassador of Israel, Alan Roth, Israels ambassadør. Excellency is watching this. We are really sorry that so many of you who wanted to be here could not attend due to this digital ceremony. Mayor of Oslo, ordfører i Oslo, everybody spread so far away today. Today's speaker, alle talere og alle som følger oss, watching from home. Kjære alle sammen, velkommen. Velkommen til denne nasjonale markeringen av den internasjonale Holocaust-dagen, the National Commemoration of the International Holocaust Remembrance Day Ceremony. And due to the pandemic, also this year the ceremony will be conducted digitally. 2 years ago, do you remember? January 2019, we were several hundred people here, maybe 400, maybe 500, gathered tight, standing tight, here at the quay, and we do hope, and in 1 year, we will physically all be here. January 27th, on this date in 1945, Soviet troops finally reached the huge Auschwitz-Birkenau camp, and 7,000 sick and starving prisoners, they were shocked. And just before, the Nazis had sent thousands of prisoners away in what became a death march to hide the traces of the industrial genocide. 27. januar 1945 nådde sovjetiske styrker dødsportene inn til de store leireområdene Auschwitz-Birkenau. De gikk på ski, det var langt sør for Krakow, det var vinter. De møtte 7000 fanger, noen døende, andre syke, sterkt svekket, det var et sjokk. Bare før hadde den nazistiske leirledelsen sendt nesten 60.000 fanger på dødsmarsjer. Åpningen av leirene fra høsten 1944 og utover vinteren 1945 og i sommeren 1945 skulle vekke verden. And dear viewers, this is a national commemoration. Most of the following program will continue in Norwegian. Og sammen med meg, på scenen står nå Julie Bahar, Elias Moraru, Sara Lea Nordli Rubin, Eden Manor, Ariel Haaland, Hanna London Erdler, som alle går i 8. klasse i det jødiske undervisningsprogrammet i det mosaiske trosavfunn i Oslo. Hvert år ved denne nasjonale minnemarkeringen tennes 6 fakler til minne om og til ære for de 6 millioner jødene som ble drept under Holocaust og for de mange andre grupper som ble drept. 5 av disse faklene er nå tent. Og vi er så takknemlige for at kronprins Haakon vil delta i markeringen ved å tenne den 6. fakkelen. Og deretter vil de jødiske ungdommene framsi tekster til minne om noen av de døde. Og jeg ber kronprinsen komme fram. Denne fakkelen er tent for Bensel Braude Katzel. Bensel Braude ble født i Litauen 1890. Han var 21 år da han innvandret i Norge og bosatte seg i Oslo. Han hadde en kone som het Sara, og sammen fikk de 4 barn. Bensel utvandret fra Russland til Norge 1911 fordi jøder ble forfulgt. I Litauen var han slakter for det jødiske samfunnet. I 1933 fikk han ta fram de gamle kunnskapene sine, da han ble kjøtthandler i DNT.
Han ble arrestert av de nazistiske myndighetene i 1942. Bensel ble arrestert sammen med de andre mannlige jødene den 26. oktober 1942. Sammen med de tre sønnene hans ble han sendt til Berg konsentrasjonsleir utenfor Tønsberg. Deretter ble Braude deportert til Auschwitz den 26. november 1942, og da han kom til leiren ble han drept i gasskammeret. Denne fakkelen er tent for Israel Josef Becker. Israel Josef Becker ble født i Oslo 1916, men oppvokste i Rogaland. Han var aktiv i speideren og gikk ut av folkeskolen med gode karakterer. 1939 giftet han seg med Ida Goldenmann. To år senere fikk de lille Sam, som ble oppkalt etter morfaren Samuel. 26. oktober 1942 ble han arrestert og sendt til Berg. Etter en måned ble han sendt til Auschwitz med Donau. Han overlevde den første utvelgelsen, men døde av utmattelse og sult i februar-mars 1943, omtrent samtidig med at hans kone og sønn kom til Auschwitz og døde sammen i gasskammeret. Denne fakkelen er tent for Lea Steinfeld, som var født Lea Leven. Lea ble født i Oslo 1896. Hun var en av ni søsken. Hun giftet seg med Israel Steinfeld i 1918. Lea var utdannet til telegrafistinne, men frem til hun giftet seg, arbeidet hun som kontordame. Etterpå flyttet hun til Ålesund med mannen hennes Israel. De fikk to barn sammen, men var svært aktive i lokalsamfunnet. På slutten av 1930-tallet ble hun valgt i lokalstyret til foreningen. Lea ble arrestert 23. februar, fraktet til Oslo og umiddelbart deportert til Auschwitz, der hun ble myrdet ved ankomst 3. mars 1943. Denne fakkelen er tent for Abraham Leiser Brøkstein. Abraham var født i 1892 i Litauen og kom til Norge da han var 8 år gammel. Han hadde kone og 5 barn. Abraham kom til Norge fordi to av søskene hans hadde innvandret et år tidligere. Han startet som omreisende handelsmann, men etterpå så tok han handelsutdanning og etablerte sin egen klesbutikk. Han ble arrestert av tyskerne i mai 1942 og satt i ulike leire i Norge før han ble sendt til Tyskland 26. november 1942. Han ble drept 1. april 1943. Denne fakkelen er tent for Ruben Berg. Ruben ble født den 20. januar 1920. Ruben hadde en tvillingbror og to andre søsken. I 1921 døde foreldrene, og dermed ble de fire søsknene plassert hos jødiske familier. Ruben og tvillingbroren Magnus var en av de første til å bli tatt hånd om av det jødiske barnehjemmet. Ruben var sjømann. Han jobbet som maskinoperatør. Sommeren 1942 var han på besøk hos tvillingbroren sin i Porsgrunn. Høsten det samme året fikk han jobb i Laksvåg, og han skaffet seg bolig på Krokstad i Bergen. Han ble arrestert den 3. november 1942 og ble internert på Berg internatleir. Derfra ble han deportert med Donau den 26. november. Ruben var min mormors onkel. Denne fakkelen er tent for Judith Becker. Judith Becker, født i Russland i 1888, flyttet til Norge i 1915 fordi kjæresten Hille Becker allerede bodde der. Judith tok en musikkutdannelse i St. Petersburg og jobbet som pianolærer. Etterpå flyttet hun til Norge for å gifte seg med kjæresten sin, og samme år flyttet de til Bryne. På Bryne solgte Judith knekk i kremmerhus til forbipasserende barn og andre for å spe på familiens inntekter. Samtidig opptrådte hun både offentlig og alene og firehendig sammen med en annen pianist. Senere flyttet Judith og Hille til Stavanger, der de fikk 3 barn. Judith åpnet også en forretning med pianisten hun pleide å oppdra med på Bryne. Judith ble arrestert den 25. november 1942 og ført til Oslo. Der ble hun sperret inne på Bredtvet fengsel frem til februar 1943. Hun ble deretter deportert til Auschwitz og drept umiddelbart etter ankomst. Thank you.
Thank you so much, Your Royal Highness, for taking part. And thank you so much to everyone from the Jewish community in Oslo, I mean, for your moving contribution, as you do every year, taking part in this commemoration. Thank you. Hjertelig takk til Kronprins Haakon og til ungdommene. Vi jo utrolig takknemlige for at det en sånn engasjement og dypt følt forberedelse fra dere hvert eneste år. I januar forrige uke var det 80 år siden Wannsee-konferansen, som fant sted i en enorm praktvilla utenfor Berlin, der nazitoppene møttes for å samkjøre den allerede pågående utryddelsen av jødene i det nazidominerte Europa. Til intetgjørelsen var i gang, der ble den ytterligere forsterket. Over denne villaen ligger det en slags hviler en tung historie, en slags melankoli, grandeur, et sted, et historisk sted som skulle få betydning for millioner av jøder og andre. Og det 80 år i november, siden den største deportasjonen av jøder fra Norge fra en sted, det borte. Ført ombord i DS Donau, som vi godt vet, som forlot med Oslo med 529 jøder ombord klokken 3:05, 26. november, og 26 andre jøder ble sendt vekk samme dag fra Oslo med skipet Monta Rosa. Dette rett og slett en stor bør å vite, og det godt for oss at Norges regjering alltid møter på denne dagen. Og da sier jeg rett og slett velkommen til deg, dagens hovedtaler, kultur- og likestillingsminister Anette Trettebergstuen. Vær så god. Kjære alle sammen, dear all. På denne dagen minnes vi nazistenes folkemord på jøder før og under 2. verdenskrig. Et folkemord som også nordmenn var delaktig i. Et folkemord som også ansatte i staten Norge la til rette for. Bare i Oslo så ble mer enn 300 norske politifolk kalt inn for å bistå. Over 100 drosjer ble rekvirert til oppdraget. Jernbanevogner og lastebiler ble tatt i bruk. Forarbeidet for å få igangsatt en slik grundig organisert operasjon krevde tid, og det krevde ressurser. Også her har nordmenn vært involvert og ansvarlig for at det hele kunne gjennomføres. Til slutt så var det 529 jøder som gikk ombord på skipet vi kjenner som Donau, her ved denne kaja. 26. november 1942. De skulle sendes til konsentrasjonsleiren Auschwitz-Birkenau. Bare 9 av de som var ombord overlevde. Bare 9. I år er det 80 år siden denne umenneskelige, grufulle hendelsen fant sted på norsk jord. Totalt ble 773 jøder deportert fra Norge. 38 av dem overlevde. Da restitusjonsoppgjøret ble fullført i 1999, var det en vedkjennelse av norsk medansvar for at deportasjonen kunne bli organisert. Da daværende statsminister Jens Stoltenberg i 2012 på vegne av den norske stat beklaget at nordmenn tok del i denne organiseringen, så var det på høy tid. Jeg kan bare prøve å forestille meg den tilleggsbelastningen det må ha vært for det jødiske samfunnet i Norge. Å vite om dette ansvaret, forstå dette ansvaret, men å måtte vente i hele 70 år før de fikk høre en norsk statsminister uttale en lenge påkrevd beklagelse. Det enormt viktig å snakke om holocaust i vårt eget land, og om hvordan vi sammen må forhindre at noe slikt kan skje igjen. Både fordi ettervirkningene så dyptgripende,
i familier som færre enn de ellers ville vært. Familier som ikke lenger eksisterer. Familier som har mindre i dag fordi de måtte forlate alt de hadde. Men også fordi at hatet finnes der fortsatt. Hatet mot alt og alle som er annerledes, og hatet mot jøder. I november i fjor så fortalte filmskaper og forfatter Monica Sango om at hun, som en del av den norske jødiske minoriteten, føler på en konstant uro. Når norske jøder føler seg utrygge i sitt eget hjemland, ja, da må vi ta det på alvor. Holocaust var et målrettet angrep på jøder og andre minoriteter i Europa. Det kunne bare skje fordi noen mente at andre var mindre verdt på grunn av den de var. Det kunne bare skje fordi så mange lot være å ta til motmæle mot det som åpenbart var galt. Så når noen i dag ber oss om å la være og ta til motmæle mot holdninger som gjør at de føler seg utrygge, ja, da må historien ha lært oss nok til at vi gjør nettopp det. Vi bruker stemmen vår og slår ring om våre medborgere. Å sørge for at det er trygt å være jøde i Norge, det er et felles ansvar. I veldig mange land rundt oss så ser vi antidemokratiske holdninger få sterkere grobunn. I Polen, i Ungarn, så ser vi strømninger som bryter med prinsippene om like rettigheter for alle. Polen har innført såkalte homofrie soner, og i Ungarn har myndighetene vedtatt egne homolover. Dette har naturligvis skapt sterke reaksjoner innad i EU. Og så har vi USA, stormakten USA, med stormingen av kongressen i fjor, og den dype spliden og mistroen som nå preger deler av det amerikanske samfunnet. Vi i regjeringen ser med stor uro på omfanget av rasistiske og andre ytterliggående ideer og totalitære bevegelser i dagens samfunn. I slike situasjoner så er alle minoriteter spesielt utsatt, ikke minst jøder. I Hurdalsplattformen som denne regjeringen styrer etter, så står det at vi skal prioritere arbeidet mot konspirasjonsteorier og ekstremisme høyt. Dette er også grunnen til at vi er i gang med arbeidet med å sette ned en egen kommisjon som skal belyse hva som har gitt grobunn for fremveksten av ekstremisme i Norge i nyere tid, og hvordan dette kan forebygges og forhindres bedre. Folkemord skal aldri skje igjen. Hatet må ikke få vokse. Norske jøder skal kjenne seg trygge i sitt eget hjemland. Etter 2. verdenskrig så sa kong Olav at han kjente seg trygg da han kom tilbake til Oslo, fordi han hadde 4 millioner livvakter, og sikta da til hele befolkningen som møtte han ved ankomst. Også jødene i Norge skal kjenne at de har hele befolkningen ved sin side. Tusen takk for oppmerksomheten. Tusen takk, statsråd. Det var tydelige ord. Det setter vi pris på. Bare ved å være den man er, og her tar jeg egentlig inn i tråden fra statsråden, så det passer jo ypperlig. Bare ved å være den man var, rom, romani, homofil, funksjonshemmet, psykisk syk. Det var nok for nazistene. En rekke folkegrupper, en rekke mennesker hadde, ifølge nazistene, ikke livets rett. Nå skal jeg introdusere 3 som skal holde små taler. Amorina Lund, som snakker for romene.
Amorin er norsk-svensk og har bodd mestparten av livet i Sverige. Nå er hun, 17 år gammel, praktikant i det romske kultur- og ressurssenteret Romano Care. Og hun er oldebarn av Milosz Karoly og Czigurka Karoly, begge holocaust-overlevende. Deretter følger Halvor Moxnes, professor i teologi ved Universitetet i Oslo, men her først og fremst som taler fordi han i 40 år har vært engasjert for homofile situasjoner i kirken. Og Moxnes var den som holdt den første gudstjenesten for homofile i Sagene kirke. Legendarisk. Så kommer Nora Pettersen. Hun stammer fra en tradisjonell tatfamilie og er barnebarnet til den berømte Tatemilla. Og Nora Pettersen leder stiftelsen Tatemillas venner og arbeider for å ivareta de reisendes historie og kultur. Og dere tre følger Ansvitt og Amorino. Du først, Amorina. Vær så god. Hallo. Kära allesammans, mitt namn är Amorina Lund och jag har ett hopp. Ett hopp om att jag kan vara fri och stolt som rom. Jag är 17 år gammal och är en norsk-svensk rom. Min mor var norsk och min far är svensk. Jag är uppväxt i Sverige och i Norge. I Sverige så fick jag möjligheten till att växa upp i ett samhälle där det har blivit mycket bättre att vara rom. I Sverige har jag aldrig behövt dölja att jag är rom eftersom det har blivit ganska acceptabelt i samhället. I Norge är det tyvärr annorlunda. På grund av rasismen, nämligen antiziganismen, så finns det många som i fruktan mot diskrimineringen väljer att dölja sin identitet som rom. Varför väljer de att göra det? Jo, vi tror att om samhället inte vet att vi är romer så får vi en bättre chans för en framtid. Vi har ofta ett tankesätt att om vi till exempel söker jobb så tycker vi att det är bäst att inte avslöja vilka vi är i rädsla för stigmatisering. I Sverige fick jag möjligheten till att gå på en romsk skola med romska lärare och elever. Det var våra normer som gällde. Det var en miljö där vi inte behövde dölja vår kultur och våra traditioner. I den här skolan så fick jag lära mig mycket om romers historia, inklusive den fruktansvärda förintelsehistorien. Det var ett folkmord där romer från hela Europa dödades i koncentrationsläger och på andra städer. Mina norska ålderfäder hette Milosz Karoly och Czigurka Karoly. De blev sända till nazistiska koncentrationsläger och var två av de få romer som överlevde. Idag kan jag säga att fruktan för icke-romer har gått i arv sedan andra världskriget. Vi romer är alltid på ops mot allt möjligt. Mot polis, mot barnevärn och inte minst mannen på gatan. Är vi ute så är vi rädda för att prata högt på vårt eget språk. Jag tror att rädslan är där på grund av allt som vi och våra förfäder har upplevt genom historien. Idag som ung rom med perspektiv från både Sverige och Norge så hoppas jag att romer i Norge kan bli accepterade av nationen utan att vara diskriminerade eller stigmatiserade på alla slags vis. Förra året på Holocaustdagen så hållde Claudia Josef en appell i våran plats. Hon har krävt en handlingsplan mot antiziganismen och en kommission för att arbeta med problemet. Tyvärr så har inte myndigheterna visat någon intresse för detta. I Sverige så blev det redan i 2014 lagat en handlingsplan mot antiziganismen och en kommission för att arbeta med problemet. Jag vill också notera att medlemmarna i denna kommissionen var för det mesta romer. I fjol sa Claudia Josef, Ursten Romale, stå upp romer. Idag så säger jag, stå upp Norge, stoppa antiziganismen. Jeg er homofil. Da jeg var 10 år gammel,
i 1954 sa de norske biskopene om homoseksualitet at det var en samfunnsfare av verdensdimensjoner. Det var samme type terminologi og uttrykk som ble brukt i en artikkel i Aftenposten en måned før deportasjonen i 1942. Like grunnløs. Det var en måte å frata mennesker menneskelighet på og menneskeverd, og dermed også frata dem retten til livet og muligheten for død og drap. Mye har forandret seg. Vi feirer i år at det er 50 år siden straffelovens paragraf 215, som forbød sex mellom menn, er opphevet. Men samtidig er det en skremmende likhet mellom ordbruken fra 54 og 42, og den som gjør det. Den danske dikterpresten Grundtvig snakket om ordet som skaper hva det nevner. Det er det ordet som overvinner ord som ødelegger. Opp mot ord om at mennesker er en fare, kan vi sette ord om at mennesker er et fellesskap. Opp mot ord om at forskjellighet er en trussel, kan vi sette ord om at mangfold er en rikdom. Opp mot ord om at mennesker er fiender, kan vi sette ord om at mennesker kan bli venner. Vi kan beskytte hverandre med å snakke om hverandre med respekt, med visjoner om en felles menneskehet, om et håp om en framtid sammen. Og vi må tro på at dette ordet kan skape hva det nevner. Grini fangeleier 1943. Fange 5902 oppstilling. Hvem var så fange 5902? Hun var min bestemor, og hennes navn var Emma Gustava Fredrikke Johansen. Ei enkel taterkjæring på 45 år, fra en tradisjonell omreisende taterfamilie. 13. januar 1943 ble hun og flere reisende arrestert for løsgjengeri. De hadde ikke sine papirer i orden. Bestemor kunne aldri lese eller skrive, men brødfødde seg og familien sin gjennom tradisjonell arbeid og handel på landeveien. Slik var hun fostret, og slik fostret hun sine. Nå ble hun internert på kvinneavdelingen på Grini fangeleier under ledelse Amanda Frøyer. Bestemor hadde ikke deltatt i krigen og skjønte seg svært lite på politikk. Det viktigste for henne var å gjenforenes med sine 8 barn som ventet på henne uten å ha et fast tilholdssted. Så la oss nå tenke på den frykten hun måtte følt. Frykten av det hun nå sto midt oppi, pågrepet av nazistene. Tyskernes vondskap satt i system. Dette hadde hun hørt mye om. Kanskje nettopp derfor oppga hun falsk navn og ble registrert inn som Hulda Johansen. Nazistenes overmakt forsto hun fort. Pågripelsen, ransakingen og beslaget av de 572 kronene hun hadde på seg. Alt hun eide og hadde. Hennes livserfaring fra landeveiens utfordringer hadde lært henne å kjenne mennesker, analysere situasjoner og finne løsninger.
og i denne situasjonen ble hun raskt nødt til å bruke alle sine tillærte kunnskaper. Det har blitt meg fortalt at til og med fangevokterne kunne være litt overtroisk i en usikker krigstid. Og dette dro bestemor nytte av og spådde dem om både kjærlighet og karriere, slik de unge vaktene gjerne likte å høre om. Hun satte seg i respekt og kanskje litt frykt i dette og fikk økt sine matrasjoner som hun delte med de andre fangene. Kanskje nettopp derfor ble heller ikke hennes fangeopphold av langvarig art. I 1943 planla lederen for politidepartementet Jonas Lie, lederen for sikkerhetspolitiet Oliver Møystad fra Elverum og justisminister Sverre Risnes en aksjon de kallet Taterplagen. Målet var å internere alle taterne i fangeleir i Polen. Tyskerne godkjente ikke dette, og planen ble skrinlagt. Det ble planlagt en ny aksjon der alle taterne nå skulle pågripes og interneres i adskillig fangeleir. Kvinner og menn, hver for seg. Planen denne gangen var at nå skulle de tvangssteriliseres. Aksjonen skulle settes i verk 1. april 1945. Men i det de fleste så krigsavslutningen var nær, ble denne vedtatte plan ikke iverksatt. Og hadde krigen vart bare noen måneder til, ville jeg og mange av oss her i dag kanskje aldri vært født. I Våler i Soler har vi en stiftelse som heter Tatermillas venner. Tatermilla var min andre bestemor og hennes far, Storjohan, min oldefar. Stiftelsen avholder årlig 5 faste kulturarrangement, nettopp for å minnes, hedre og ivareta taternes del av den norske historien. Så på vegne av stiftelsen Tatermillas venner vil jeg takke Holocaust-senteret for invitasjonen og det viktige arbeidet dere gjør for samfunnets hardt prøvede minoriteter. Tusen takk. Tusen takk alle tre for å snakke rett til hjertene våre, og rett til politikerne, og rett til oss alle. Thank you so much for your thought-provoking speeches. Så står vi her midt mellom et kunstverk, Antley Gormleys talemonument over de deporterte jødene. Det er tomme stoler, vi ser en her ved siden av meg her tydeligst, og noen er rundt mellom dere. Det er tomme stoler, man kan ikke sitte på dem. Og stolryggen er vendt mot festningen, mot byen. Byen som ikke ville ha dem. Det er en arv som hviler på oss alle, kjære ordfører. Og kanskje hviler den arven ekstra sterkt i år, 80 år etter deportasjonene. Vær så god, Marianne Borgen, ordfører i Oslo. Deres Kongelige Høyhet, kjære alle sammen. I dag så skal vi på ny minnes lille Berit Leventhal, 8 år, fra Biskop Gunnerus gate 3. Vi skal også minnes Ruth Meier, 22 år gammel, og alle andre som ble deportert og senere brutalt drept i tyske konsentrasjonsleir. I år er det, som det har blitt sagt tidligere, 80 år siden jødene ble arrestert her i Oslo, og deretter sendt med DS Donau akkurat her ved Akershusstranda. Klokka 10:30 den 25. oktober 1942 mottok landets politikamre et telegram fra statspolitisjef Carl A. Martinsen med ordre om at alle mannlige jøder over 15 år skulle arresteres. Arrestasjonen av de resterende jødene ble gjennomført i november, og alle ble ført ombord i DS Donau, som forlot Oslo med over 500 mennesker ombord, 42 barn, 188 kvinner, 302 menn, og den 26. november klokka 3:05
så dro de herfra. Og bare 9 kom tilbake i livet. Det nazistiske regimet hadde satt seg som mål å utrydde et helt folkeslag. Sammen med romfolk, homofile, personer med funksjonsnedsettelser og andre grupper som de også la for hat. Systematisk og planmessig ble drapene utført. Jeg er i likhet med statsråden opptatt av at vi må være ærlige om vår egen historie. Innbyggere i Oslo førte lister over jøder, plyndret jødiske hjem og sto for transporten. Deportasjonen skjedde i vår by. De fleste jødiske nordmenn var bosatt i og rundt Oslo-området. Så ofrenes historie er derfor også Oslos historie. Vi skal minnes de som ble drept ved å sikre at sannheten kommer fram. Vi går nå inn i en tid hvor de fleste tidsvitner er borte. Det er derfor vår plikt å fortelle hva som skjedde. Alle byens drosjer ble rekvirert av statspolitiet for å hente jødene. De fleste, men ikke alle, de rekvirerte drosjene møtte opp. Historien om deportasjonene illustrerer både et undertrykkende regime og også hvordan enkeltpersoner, Oslos borgere, hadde en rolle i deportasjonene, og også hvordan enkeltpersoner valgte ikke å stille opp. Forbrytelsene skjedde ikke i et vakuum. Over lang tid hadde fiendtlige holdninger og hat fått utfolde seg. Vi skal derfor minne Holocaust ved å holde historiene levende, men også hver dag verne om det respektfulle ordskiftet. Vi skal slå ring om ytringsfriheten, og vi skal kjempe og ta til motmæle og si ifra når rasistiske holdninger og hat sprer seg i samfunnet vårt. Vi skal aldri tolerere antisemitisme, rasisme og hatefulle ytringer og holdninger, uansett hvem det rammer og hvor det skjer. Denne kampen handler om respekten for menneskeverdet og hvordan mangfoldet også kan gjøre oss sterkere. Vi skal være en raus og inkluderende by. Det skal sette standarden for hva vi er og hvem vi ønsker å være. Oslo er stolt vertsby når Nobels fredspris deles ut hvert eneste år. I 2021 gikk prisen til 2 modige journalister som står opp for ytringsfriheten hver eneste time på døgnet. Maria Ressa og Dimitri Muratov minnet oss på at undertrykkelse og diskriminering fortsatt er tungt til stede, og at menneskerettighetene brytes og er under et økende press over hele verden. Den beste måten å minnes lille Berit Leventhal og alle de andre ofrene som ble brutalt drept og mishandlet på, er å styrke arbeidet mot alle former for hatefulle ytringer og rasisme. Det er vårt felles ansvar, og den jobben må vi sammen ta hver eneste dag. Tusen takk. Tusen takk, ordfører. Tusen takk. Vi nærmer oss avrunding. Vi ser frem til å høre talen fra styreleder Ron Bahar i Det Rosaiske Trossamfunnet i Oslo. Han er født og oppvokst i Israel, men har siden 2002 bodd i Oslo sammen med sin kone Grete. Og menighetslivet har i alle år vært en sentral del av familiens liv, og dere så faktisk hans datter på scenen ved åpningen av seremonien. Han vil i dag snakke for Det Mosaiske Trossamfunnet i Norge. Now, Mr. Ron Bahar from the Mosaic Society will mark the end of the ceremony speaking on behalf of the Mosaic Societies in Norway. And after that, Kantor Amichai Davidovich will mark the end of the ceremony in memory of all those who died. Jeg vil da takke nå alle som har fulgt oss digitalt, og som vil se dette senere. Jeg vil takke for frammøtet til de som har deltatt.
og kongprins Haakon vil etter minnemarkeringen kort møte noen få foran scenen her, i den grad hans tid tillater det. Men nå, Ron Bahar, velkommen opp. Deres kongelige høyhet, kronprins Haakon, representanter fra storting og regjering, ordfører, medlemmer, overlevende, deres ekscellanse, kjære hederbarna og gjester. Det 80 år siden norske jødiske menn, kvinner og barn ble sendt herfra og måtte en grusom død i dødsleire i Europa. Det eneste de var skyldige i var å være jøder og være annerledes. Det mye klokt og riktig som blir sagt om holocaust generelt og det norske holocaust spesifikt. Så å stå her 80 år etter og komme med nye og kloke ord ikke noe jeg våger å håpe på. Holocaust et ord mennesker ikke bruker ofte i hverdagen. Og det eneste definisjonen jeg fant på var tilintetgjørelse, total utsletting. Jeg skal allikevel prøve å si noen ord på vegne av våre medlemmer som ikke kom tilbake fra den båtreise. De ordene jeg har fra gammel jødisk visdom om verdien til et menneske, om traumaet og lærdom vi kan dra fra det, og til slutt om håp. 80 år til gvorot, eller styrke, sier Mishnah-teksten vår, som det første samlingen av det muntlige Toraen 80 år for å åpne mot og styrke. Mishnahen deler et menneskeliv inn i faste perioder og oppdrag. 5 år gammel til å studere Torah. 10 år gammel til å studere Mishnah. 18 år til bryllup, og så videre. Og så kommer det ved alder av 80 at man endelig får mot og styrke. Hva slags styrke og mot får man i 80-årsalderen når den fysiske krefter svinner? Det selvsagt det mentale og indre styrke. Styrke og mot til å se i seg selv, anerkjenne alt man har gått gjennom og alt man har gjort. Det dermed ikke overraskende at vi ser så mange bevis på selvanerkjennelse og oppgjør her i Norge. At samfunnet søker en dypere forståelse av det som skjedde her for 80 år siden. Det norske holocaust-narrativet begynner å få en 80-åring visdom, innsikt og nettopp mot og styrke. I nesten hver jødisk familie vil man kunne finne en skygge av det store nasjonale traumaet som vi bærer med oss i sorg. For min del er det historien om Hanna Selman Kuczynski som sitter i minnet. Hanna som var i arbeidsleire med sin mor og 2 søstre, og som kom ut alene, knekt og sliten, men med et helt hjerte. Hun så sin mor ta et valg om å gå sammen med den minste søsteren på 7 år, til døden i Treblinka, fordi mammas hjerte ikke orket å sende den lille alene i døden. Hanna og storesøsteren måtte høre sin mors siste ord, «Kom dere ut i livet, begge to.» De 2 søsterne kjempet for å holde hverandre i livet, hver dag i en grusom virkelighet. Men en dag før frigjørelsen av Bergen-Belsen døde Hannas søster. Hanna dro til Israel og dannet familie der med sin Pinchas. Hun var full av glede og liv, og i mine minner om henne er hun alltid med forkle og noe godt på bordet. Mange år senere har Hanna lå alene på aldershjemmet, kunne hun fortalt at i årene etter krigen hadde hun ikke tid eller lyst å tenke på alt hun har opplevd. På familien, på søstrene, på mamma, på traumaet. Det tok henne 80 år for å anerkjenne. 80 år for å sorge. 80 år til å finne styrken og motet det krever for å se tilbake. Historien om en person ut av 6 millioner kan gi en anelse av den enorme tragedien. Det en historie om ett menneske. Mishnahen har også diskutert styrken og rollen til ett menneske. Spørsmålet de stilte var, hvorfor ble man skapt alene i verden? Hvorfor ikke skape flere samtidig? Og da snakker vi om første menneske, Adam. Og svaret var, for å vise at hver sjel et univers. For å skade en sjel, som å skade hele universet.
og for å redde en sjel, altså må redde hele universet. Hver sjel og hver person et univers av drømmer, tanker, opplevelser og ikke minst et univers av potensiale av hva denne ene sjelen kan gi til verden. 770 norske universer ble til intet 80 år siden. Til hver og en av de som gikk fra oss, vil jeg si at jeg står her i dag, 80 år etter, som en leder av en menighet som ikke ble til intet, til tross for alle planer. Vi har håp som jødisk menighet her i Norge, et håp om å vokse og fortsette i vår tro og jødiske liv, og fortsette i fellesskap som menighet. Håpet jeg har basert på regjering, i dag bruker sin 80 års styrke og mot og støttearbeidet mot rasisme og antisemitisme, gjennom institusjoner som de jødiske museene, Holocaust-senteret, gjennom prosjektet mot antisemitisme og veiviserne, og gjennom støtte i hverdagen. Vi har et håp og tro på at andre minoriteter finner også sin vei og blir sammenflettet inn i det store norske samfunnet, og at sammen med vår 80 års styrke, som gir anerkjennelse, innsikt og forståelse, skal fortsette kampen mot antisemitisme og rasisme, mot alt som er annerledes. Fortsette kampen for vår største håp og største rikdom, våre barn og ungdommer fra Heide. At de kan bære sin identitet med stolthet, at de skal fryktes slike, at de skal ikke fryktes slike mørke dager. Vi er 80 år sterkere nå, men de er bare i startfasen av livet og trenger oss modige i vår valg. De trenger oss modige i vår uttalelse og som eksempel. De trenger oss kompromisløse i denne kampen. Tusen takk. El male rachamim dayan almanot vavi etomim al na techeshev titapach לדם ישראל שנשפך כמים המצה מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים תאורים כזוהר הקיים מאירים ומזהירים לנשמותיהם של רבבות אלפי אנשים ונשים, ילדים וילדות שנהרגו ונשחטו ונשרפו ונחנקו ונקברו חיים בארצות אשר נגע בהן
יד הצורר הגרמני וגבורהו. כולם קדושים וטהורים, ובהם גאונים וצדיקים, ארזי הלבנון אדירי התורה. שכל הקהל הקדוש הזה מתפלל לעילוי נשמתם בגן עדן מנוחתם. לכן אוי בעל הרחמים, יסתירם סתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם, אדוני ונחלתם, וינוחו בשלום על משכבם, ונאמר אמן.